velge bit 2. Gård velger etter hodet, Joachim Hammer Mekta 5, og Ole Magnus velger etter på ytke, og Oskar André Olsen Plata. Første minnet der, bane 4, 38, 06, bane 2, 42, 97, og bane 3, 42, 98. Yes! Bane 4 innan den där 100 meter på tiden 1.21.20 och så är den 1.23.20. Vi jobbar! Bane 2 1.32.54 5.49.57 och bane 3 1.32.80 5.49.82. Hon har bra mellomtid. Jobbe! Jobbe nå! Bane 4 vender der 150 meter på 2.04.89. Bane 4! Bane 4! Bane 4! Bane 4! Bane 4! Bane 4! Hoppe! Hoppe bort! Bane 2, Kristoffer, vennen der på 2.21.94, Svønteren 2.49.40, Vadebane 3, Henning på 2.24.55, Svønteren 2.51.95. Henning! Det er bra! Ligger det! Bane 4 var halvveis her, men vi fikk ikke innslag, så vi fikk ikke noe tid. Hva jobber! Bane 2 vender der etter 200 meter, vi jobber! Der var det Jobbe! De siste 100 meter skal han gasse på. Jobber du! 7.8.3.4.7.82 Han har kjempebra rundetid. Der venter bane 4 etter 300 meter på 4.17.15 Jobber du! Kom igjen! Kom igjen! Det er bra! Han var sliten. Jobbe! Jobbe nå! Kom igjen! Jobbe!